alltid sånn når en bil går ut at vi aner ikke hvordan den ligger på bånd. Så vi har i tillegg til froskemenn også en kranbil som kommer ut. For det kan være at bilen faktisk må løftes opp for å få vedkommende ut av vraket. Vi starter nå med innringing, så skal vi høre hvordan en slik samtale går. Så skal vi på feltet sikre. Ja, det er forstått. Det er greit, da er vi på vei. Da er ulykke varslet. Redningsdykkerbil, kranbil. Og vi sender også en stige. Stigen kan også, som dere kanskje la merke til i stad, senkes under nullplan, slik at vi også kan plukke folk opp med stigen vår. Ja, det er melding om bil i vannet. Rådhusbrygge nummer 3. En person i bilen. Kjør med 01, 32, 77, 93, 96 og 97. Man melder om bil i vannet. En person i bilen. Rådhusbrygge nummer 3. Og kjør med 01, 32, 77, 93, 96 og 97. Guideline ned til vraket. De vil da søke rundt vraket, eventuelt forsøke å få vedkommende ut av dette vraket. Her ser vi hvordan dykkeleder formidler den informasjonen han fikk av innringer. Setter dykkerne inn i oppdraget. Samtidig som han også kontakter de andre bilene som er på vei og gir de arbeidsoppgaver. Den stiger seg helt fram hit. Så vi ser, samtidig med at dykkerne gjør seg klare og går uti, så ankom det nå en maskinstige. Den har vi i tilfelle det blir problematisk å ta den forulykkede opp. Vi har muligheten til å da senke den under nullplan, kjøre den ut og bistå ved å løfte den forulykkede opp. Vi bruker den også av og til for å løfte våre egne dykker opp på brygga. Som dere hører nå, så er det også en kommunikasjon med vår 110-sentral, slik at vi loggfører hva som blir gjort ute på skadestedet. Det er viktig her å holde litt orden på antall dykk og tid de er nede, og ikke minst ha dokumentasjon i etterkant av de oppdragene som vi har utført. Vi ser nå brandbåten, redningen som den heter, komme inn. Den vil også bli tildelt arbeidsoppgaver, slik at den starter da å søke etter personer som eventuelt ligger i overflaten. Ja, som vi hører, dykkeren melder nå opp på kommunikasjonslinje til dykkeleder at de har funnet bilen. Så de vil nå gjøre et forsøk på å få den forulykkede ut. Noen ganger så kan det være at bilen går rundt og tak og vinduer ligger langt nede i den løse bunnmassen som er på bånd her. Sånn at det er vanskelig å få dører opp. Da må vi rett og slett løfte hele bilen opp med den forulykkede bilen. Så dette er en avgjørelse dykkerne tar når de er nede og må se hvordan arbeidsforholdene er. Som vi ser, den lina som ble tatt med ned er nå festa i bilvraket. De konsentrerer seg nå om å få ut den forulykkede, alternativt søke rundt vraket om man kan ligge på bånd ved siden av vraket.
Som vi hørte nå, dykkerne har gjort et funn. De har fått vedkommende ut. Vi velger nå å bruke en selvkomponert redningsstige med bøyler, slik at de kan også løfte den forulykkede opp med den. I og med at han kom så nær bryggekanten, så er det en godt egnet stige til å løfte forulykka personer opp fra vann. Og som vi ser, det å løfte noen opp går forholdsvis greit med denne stigen her. Vi tar den på land, og ambulansepersonell er raskt i gang med å starte gjenopplivning og ta seg av pasienten. Samtidig som vi nå også skal gjøre klart for å heve bilvraket, vi må jo da få stroppet opp løftestropper slik at den kan løftes opp med vår kranbil. Men selvfølgelig, vi skal aller først redde liv slik at vraket blir liggende hvis det er mulig å få den forulykkede opp uten å løfte vraket. Som vi ser, den lina som ble brukt da til å merke ut bilvraket, den ble også brukt som en transportline ned for kroken som skal løfte bilen opp. Vi tar rett og slett og sjakler oss inn på lina, sender den ned slik at den kommer ned der hvor vraket ligger. Dykkeren foretar innfestinger, og vi velger å ta dykkerne bort ifra selve vraket, gjerne helt opp på brygga, før vi starter å heve dette bilvraket. Det er selvfølgelig på grunn av sikkerheten til froskemennene vi har ute. Som dere ser, bilen er oppe. Vi har vel nå utført denne aksjonen, og det har vel ikke gått mer enn 12-13 minutter fra vi trillet bilen utfor, så det er veldig rask respons på drukningsulykken i Oslo-området. Vi beregner å være nede på brygget her og starte dykking i løpet av 3-4 minutter etter at meldingen går inn til 110-sentralen. Vi kan også nå se hvordan vi velger å løfte en redningsdykker opp av vannet med hjelp av stige og en såkalt helikopterslynge. Da vil jeg takke for oppmerksomheten. Vi synes jo selvfølgelig det er stas å vise fram det nyeste utstyr vi også har, ikke bare disse gamle veteranbilene. Så det å kombinere dagens teknologi med gammel historie synes vi er veldig interessant. Så hjertelig tusen takk for oss, og kos dere videre her nede på Rådhusbrygga.
til Oslo Brann- og redningsetat for en flott demonstrasjon.